Vi startet med skandalebildet fra Nadderud, der dommer Rohit Sagge fikk en flaske i hodet etter et drama mellom Vålerenga og Stabæk som hadde nok av kontroverser. Disse scenene ryster fotball-Norge. Nei, det er jo en flaske som går rett i tinningen til meg, så det er jo klart, det er ikke noe mer å si enn det, enn at det er veldig trist og synd. Hvordan har du det? Altså, nei, går det bra? Bortsett fra veldig vondt i huet og litt svimmel, så har jeg det bra. Men vi sitter jo igjen med en støkk. Vi sitter jo igjen med en følelse at dette her er jo ikke greit. Hva synes du om noe sånt skjer? Nei, det er høyst beklagelig. Det sånn skal jo ikke skje. Det er, hører jo ikke noe sted hjemme. Kan ikke gjøre sånt. Nå mener Sagge at det må en holdningsendring til for å få slutt på dommerhets. Vi kan si så mye som vil, mye vi vil om at vi skal beskytte dommerrollen, at vi skal øke rekruttering og alt det der, men jeg tror ingen 14-åring i Norge har lyst til å dømme fotballkampen hvis det skal bli kastet gjenstander i tinningen på folk. Og i dag så får vi et soleklart tegn på at oppførsel går langt ned i alder. Det er jo ikke en myndig person som har gjort dette her heller. Det er svært uheldig. Det var en ung gutt, og jeg snakket med han etterpå. Han beklager seg veldig, men det er sånn skal jo ikke skje. Så vi følger opp som klubb, tar en bra samtale med NFF og ser hva som kommer ut av det. Flaskekasteren er nå anmeldt av politiet. Underveis i kampen mellom Stabæk og Vålerenga kommer også dommer Sagge i fokus. Før Mushaga Bakenga setter inn 2-0, oppstår en spesiell situasjon. Jeg kan ikke fatte og begripe hvorfor ikke dette blir avblåst for hens. Ja, han har hendene helt inn til kroppen, men han bruker hendene til å ta imot ballen, som på dette viset. Og så er det gripelig dømt. Ja, hendene helt inn til. Og ifølge regelboka så er det hens, så bra dømt. I tillegg blir vertenes Fredrik Krogstad og Tobias Pakonik utvist. Stabæk holder unna og vinner 2-1 med 9 mann, men det er en mann som har en klar beskjed til alle etter kampen. Nå står vi på den øverste scenen, og da har jeg lyst til å si til alle sammen at vi må skjerpe oss hele gjengen.